3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden. Mona E. Møller. Tusen takk. Forsker og forfatter. Ja. Ja? Er ikke det litt bra? Jo, spesielt det siste er morsomt. Ja. Det jeg på en måte elsker med sånne mennesker som deg, som er da type forskere, er at dere setter av mer eller mindre hele livet deres på å forske på masse ting, og så finner det ut, og så blir det kanskje skrevet i en type bok, og så kan jeg bare skumme fløte, holdt jeg på å si. Altså, andre har søttet lagt ned årevis og timesvis med arbeid, og så kommer det til resonemang, og så kan jeg på en måte bare få lese resonemanget. Det synes jeg er stas. Ja, det sparer jo litt tid. Oh, voldsomt. Men det er morsomt å lete etter det ukjente også, vet du, og så finne svar. Ja. Det er spennende. Når det, altså, det kan jo være snakk om at du driver og forsker på samme ting i årevis. Altså, du må være ganske... Du må jo ha magemål, du må være tålmodig. Ja, og det er jo ofte mange setbacks da. Du forsker på noe, så er det mislykket, du får det ikke til, og så er det å sette i gang igjen da. Ja, og du har den reset-bryteren, for det er jo noe som du har liksom bestemt deg for, nå går jeg i den retningen her, driver jeg finne løsninger, så viser jeg at dette var dead end, ja, ja. Og så må du liksom tilbake til tegnebordet, ja, og kill your darlings da. Ja, ja, det er jo sånn det er. Det er ganske heftig. Ja, så du må være tålmodig. Var det ufin å ha i hus da, når du måtte gå til? Ja, det kan godt tenkes. Merket ungene litt sånn ekstra liksom. Ja, det vil jeg tro de gjorde. Nå har mamma på til bilen på nytt igjen. Ja, ja, ja. Men forskning, hva er det du har forsket på? Altså sånn, hvis vi grovstikker litt, jeg skjønner at det er vanvittig spekter du har. Ja, jeg begynte egentlig på Sintef i Oslo, jobbet med miljøgifter, og da drev jeg og analyserte på kreftfremkallende stoffer i miljøet. Det var en sånn detektivarbeid. Ja. Og lette rundt og fant jo kreftfremkallende stoffer på veldig mange rare steder hvor man ikke tenkte at det var. Okay. Og vann og luft, og, ja, det var veldig artig. Men hvordan klarer du å forske på, hvordan kan du avgjøre om det er kreftfremkallende eller ikke? Jo, da hadde vi, ja, det var litt forenklet, vi hadde en test som heter Ames-test, som sånn sett var med bakterier, og så ekstraherte du ut stoffene dine, for eksempel fra luftpartikler, ja. Og så fikk du de stoffene ut i en liten reagensør, og så heldte du det over bakteriene, og så hvis du da fikk en reaksjon, så var det fordi at det var kreftfremkallende stoffer i prøven. Så de bakteriene reagerte på en spesiell måte da? Ja, ja. Yes. Veldig enkelt. Og den testen tror jeg brukes den dag i dag. Den sier jo selvfølgelig ikke alt, men det er en slags sånn første start da, på at noe kan være farlig. Hæ. Så gjorde det, og så har jeg vært i USA og forsket, det var også på kreftfremkallende stoffer i miljøet. Hvordan var det forsket i USA? Ja, det var spennende. Ja, er det annen rytme? Ja, det var annerledes. Du føler deg så liten, du var på National Institute of Health i Washington D.C. In D.C.? Ja, da var det 5000 mennesker som jobbet på campus. 5000 mennesker? Ja. Ja. Så, men selvfølgelig inne på min lab så var det jo ikke, det var jo som en normal, vanlig lab, men, ja, men det var veldig action der. Mm. Det var spennende, absolutt. Det som på en måte, det er veldig mange ting som er fascinerende med USA og sånne ting. Og nå har det jo vært liksom en hel sånn runde med valggreier og masse rundt der, men det er som jeg ofte sier liksom at vi må stole på at amerikanerne klarer å gjøre sitt egne valg. Jeg tror ikke jeg i Norge er noe glupere enn dem, for da, USA har jo vært vanvittig dyktig på å forske på ting, nyskapende. Altså, det har kommet mye nye ting ut fra USA. Merket du liksom på det at det var et miljø for nyskapning, å finne nye løsninger på tingene? Ja, absolutt. Og akkurat da jeg var der, så var det dette med HIV. Ja. Og så var det han Gallo da, som oppdaget viruset. Ja. Og så samtidig så var det noen franskmenn som gjorde det i Paris, tror jeg det var. Men, så de hadde sånn kappløp da, hvem som fikk ut en artikkel først, og det å være først. Altså, hvorfor er det så viktig? Er det med founding å gjøre for å være først, eller? Ja, det er, altså, forskere er vel like ambisiøse som folk i andre businesser, og det å komme ut med en artikkel i et tidsskrift som er veldig anerkjent, ja, og være førsteforfatter eller sisteforfatter, begge de to er veldig viktige, så da er det et rotteres, hvis det har noe som har
jeg håper å si, sånn gjennombrudsinteresse som HIV var den gangen da. Ja. Så det var litt sånn artig. Han jobbet da i blokken ved siden av oss, og det var... Husker du den, den HIV, jeg tror nok jeg for ung til å på en måte vite at det bet sånn merket i meg, men forhold til det vi opplever nå i dag da, men altså, var det en, altså, var verden redd? Ja, det var det jo. Jeg husker jeg begynte i Hydro like etter, og da kom han sjefen med bort og sa han hadde sittet og regnet på liksom hvor mange som skulle få HIV da. Ja. Og vi skulle liksom gå nedenom hjem alle sammen. Ja, svartedauden. Ja, det var jo litt sånn kjemperedde. Ja. Til man fant ut at det ikke var så smittsomt da. Ikke sant? Ja, for den kom jo liksom, den var ganske brutal. Det var jo mange, og jeg tror det er ikke faktisk ikke, det er ikke veldig mange flere som har omkommet av covid i år enn dem som oppgått av HIV i år faktisk. Jeg tror det er på en type million i året som går bort av HIV i året. Er det så mange? Selv noe med medisiner? Jeg tror det er over 30 millioner smittetilfeller hvert år på verdensbasis. Oi. Ja, så det er veldig liten forhold til den andre viruset vi har med å gjøre nå. Så ja. Det er ikke prosentvis, så er det ikke veldig, veldig stor forskjell. Nei, ok, det visste jeg. Men de har bare ikke valgt å kalle det en pandemi på en måte. Og ikke gitt sammen. Nei, for det smitter jo ikke så voldsomt. Nei. Nei, så det er en sånn tankevekke med hva vi går gjennom nå i dag. Ja, ja. Så, men for nå er det veldig lite prat om det egentlig. På den tiden du pratet veldig der, så var det veldig, veldig krise. Ja, ja, for folk var redde, som du sa. Ja, ja, og så flytter du da, var det Hydro neste, sier du? Ja, jeg jobbet på forskningssenteret til Hydro i Porsgrunn i over 15 år. Oi. Så, hva jobbet du stort sett med da, eller hva forsket du på da? Ja, mange forskjellige ting egentlig, men det var den gangen Hydro eiet veldig mange forskjellige bedrifter. De hadde jo det som var Movi i Bergen, som har skiftet navn, altså lakseproduksjon hadde de. Altså oppdrett av laks? Ja, ja. Ja. Det, Hydro drev med det? Ja, Hydro drev med alt. Fiskefôr hadde de... Jeg tror Hydro kun var liksom sånn aluminium og nitrogen. Ja, nå er det jo det da. Ja, ja. Men nei, de var jo for så vidt inne i veldig mange ting, og så bestemte de seg for å starte med legemiddelutvikling. Så Hydro også drev med legemiddelutvikling? Ja, ja, så de etablerte et selskap som heter Pronova, som fikk frem faktisk Norges første legemiddel, Omacor, som er for behandling av noe som heter hypertriglyceridemi, så det er en viss type fett i blodet som ikke er bra i forhold til hjertekar. Ok. Så, og det er basert på omega-3-konsentrater. Ja. Så det var en av de... For omega-3 er bra? Omega-3 er veldig bra. Det mener jeg. Ja. Det kommer jo stadig vekk artikler som sier at ikke... Omega-3 er bra, men jeg mener det. Nei, skriver folk det? Ja, det kommer stadig forskere som mener at det ikke har noen betydning. Ok. Det tror jeg er bare noe sprøyt, for helt ærlig. Ja, nei, men jeg har veldig stor tro på det. Ja, jeg tror, altså, jeg har veldig stor tro på fettsyrer generelt, da. Gode fettsyrer, altså eggeplommer, altså tran, laks, altså alle sånne. Jeg tror det er... Det føles riktig når du spiser det. Ja da. Ja, det, gjør du ikke det? Jo, jeg er helt enig. Ja. Jeg tror også på det å spise mye fet fisk er bra. Ja. Du spiser mye laks? Ja, en del. En del, ja. Ja, ja, så da begynte dere faktisk å jobbe med å produsere medusin? Ja, så det var jo... Det tok jo litt tid da, før det ble et legemiddel selvfølgelig. Det tar jo tid. Ja. Men vi jobbet også med andre kandidater. Hydro holdt på med flere kandidater til... som var kreftmedisiner, okay. Og dro det ganske langt. Og så etter hvert da, så bestemte de å dele opp Hydro, ja. Og da la de ned alt som hadde med legemidler å gjøre, og Pronova, det ble et eget selskap som ble solgt da, etter hvert. Så, men de har fremdeles i Sandefjord, tror jeg, omega-3-produksjon. Ja. Så, men alt det andre ble nedlagt. Ja. Det var synd, for det var et veldig artig sted å jobbe. Veldig spennende da. Så er det må være ekstra spennende å jobbe med type, om det er omega-3, eller om det er vitaminer, eller om det er medisiner. Altså, jobbe med noe som potensielt kan påvirke andre mennesker i en positiv retning.
Ja, og det har jeg alltid syntes var veldig spennende når det kom til da kliniske studier hvor du skulle se på effekten av disse tingene. Ja. Men det tar jo veldig lang tid å kjøre et klinisk studium. Er det noen regler, er det noen kjøreregler på hvordan det skal gjøres? Ja, det er heftig veldig, veldig heftig. Ja. Og det har blitt strengere, og det er kanskje bra. Ja. For det første, renhet og stabilitet av det produktet som du skal ta inn I disse menneskene. Ja. Og så er det hele det... Før du kommer og får lov til å gå I mennesker, så skal du jo ha et program på dyr. Ok. Ja. Og det helt lavet etter en bok du kan følge. Du skal ha så og så store doser I så og så lang tid og så videre, I så og så mange forskjellige dyrespesies og så videre. Ja, så da må du fortelle. Ja, ok, så ja. Det må liksom, du kan ikke ja, bare det ganske strengt. Prøve å spise dette, og du skal se hvordan det går. Nei, når det gjelder kosttilskudd og vitaminer, så det ikke I lave doser. Som ikke blir ansett som å være legemidler, så det ikke så strengt. Ja. Hva det, dette har jeg aldri skjønt meg helt på. Hvor går grensa på hva som anses som helsekost og hva som anses som legemidler? Altså det liksom en tommefingerregel der som jeg klarer å forstå på en måte? For det, jeg vil jo oppleve noen, som rent personlig så opplever jeg at mange type kost, altså vitaminer, matgreier, jeg opplever det nesten som en legemiddel, altså. Jeg føler det på meg selv da, at det fungerer på en måte. Men samtidig så det liksom sånn, visse ting legemiddel, og andre ting ikke det. Ja, vitaminer en sånn gråzone. Ok. Så I høye doser, og da må du få det på resept, da det et legemiddel. Og når du har det I lave doser, så det kosttilskudd. Ok, så hvis jeg reiser til Charlottenberg, og der jeg får kjøpt det da I større doser, så det egentlig per definisjon et legemiddel? Ja. Men, ja. Ja, I Norge ja. Så det ganske strengt og nøye vurdert hva som da legemiddel og hva som da kosttilskudd. Ja. Ja, for det var jo sånn der, som på folkemunnet, når jeg inne på det med vitaminer og kosttilskudd, så det litt på folkemunnet sånn der, det så underdosert, det likevel sagt en vits å kjøpe det. Det jo den følelsen du får når du går og kjøper et vitamin på apoteket, at du tenker liksom at ja, det blir som perler på svin, holdt jeg på å si, altså det. Ja, men det jo en del mennesker som faktisk har vitaminmangel, altså de spiser veldig usunt. Det kan jo være eldre som ikke har fått noen til å hjelpe seg med dieten. Men hvis du får det på type resept, tenker jeg, så begynner det å bli effektive doseringer, men mye av det på en måte som helsekosten får lov til å selge, da, ja. At det ofte så neddosert, at det, nei, jeg vet ikke. Ja, da må det være for det spesifikke... ting du ønsker å oppnå, da. Jeg tror at det ansett å være sånn at hvis du spiser kosttilskudd som du kjøper på apoteket, så får du mer enn nok I deg. Og mange mener jo også at du behøver ikke spise kosttilskudd, for du får nok gjennom maten. Forbeholdt at du ikke bare spiser Grandiosa, da? Ja, selvfølgelig. Ja, ja. Nei, du skal spise et variert kosthold, vet du. Ja, ja. Jeg tror ikke det litt nødvendig det hele også. Den får I seg litt. Jo. Og jeg har blitt fått litt sånn for det der, kall det, hel mat da, altså råvarer som du lager, altså I stedet for alt bare en boks. Ja, alt bare, altså jeg tror det veldig bra både for meg og unge. Ja, så det ikke konserveringsmidler, alle de ting du ikke tenker over, som I masse av disse her ferdigproduserte varene, som tross alt skal stå I kjøleskap eller på en hylle I butikken I mange uker, ja. For ikke å si år. Ja, ja for det skal fartes over hele verden I kontent. Ja. Nei, jeg tror på at du får I deg veldig, veldig mye. Altså, liksom, har du et godt stykke kjøtt, og du har liksom, potet, eller grønnsaker, eller smør. Og så. Jeg tror det veldig mye det kroppen trenger. Altså. Ja, men jeg enig I det. Men når det gjelder de med vitaminer, så det faktisk sånn, etter min mening, at vitamin K2, det får du ikke nok gjennom kosten. Nei. Så for meg så det viktig at man tar... en ekstra tilskudd av det. Ja, altså og det skriver jeg litt om I boken min. Da. Ja, for du har jo skrevet, og her har vi alder, ingen hindring. Og da holder jeg sprek med K2. Hva, altså, vitamin K2, hva vitamin? Altså, hvor kommer det fra, og hva gjør det med kroppen min? Da? Ja, det, ta litt tilbake da. Ja. Vitamin K ble oppdaget av en danske, som... fikk faktisk Nobelprisen for sitt arbeid med at han identifiserte vitamin K. Okay. Og Henrik Dam het han. Og K står for koagulering. Ok, altså, ja, var, koagulering, altså blod som klumper seg? Ja, det var det han fant. Han drev med noen fjærkre og fant ut at hvis han tok vekk fett
fraksjonen i maten deres, så blødde de ihjel. Ok, ja. Så altså, du, hvis du tog vekk fettet, altså kun ga dem type karbohydrater eller... Ja, etter, ja. Men at de ikke hadde noe omega-3 eller... Altså, ja, ikke noe, og da var det jo, han visste jo ikke hva det var, men det var jo K-vitamin i den fettfraksjonen som var borte. Ah. Så da, og derfor så, når han da fant ut det, så kalte han det vitamin K for koagulering. Så alle koaguleringsfaktorene våre trenger K-vitamin. For å virke. Så hvis jeg ikke hadde hatt sporrester av K-vitamin i kroppen og skjært meg opp, så hadde det tatt tid for det å ha på en måte tettet seg såret? Ja, ja, det hadde det. Så, men, Hvem som er blødere da? Er det bare at de har tynn blod, eller kan de ha manko på noe sånt? Nei, de har jo en feil i en av disse faktorene sine. Da. Ja, ja. Derfor de blør. Ja. Men det var en veldig spennende periode, og så etter hvert da, etter at han Dam fant dette, så var det koaguleringsfaktorer man drev og begynte å studere. Mm. For det er jo helt essensielt for oss at blodet koagulerer når vi får et sår. Ja. Så da glemte man litt K-vitamin. Man visste at det skulle vært et sted, men så var man ikke så opptatt av det, bortsett fra at det var viktig for koaguleringen. Mm. Så etter hvert da, så har man funnet ut at det er flere typer K-vitamin. Det er en hel familie. Okay. Og K2 er også, består av mange, så det gjør jo at det er litt, hele greia er litt komplisert. Så K2 er ikke bare K2? Nei. Det er mer i det? Ja, det er mange K2-er. Okay. Men når man da leser vitenskapelige artikler, så er det ofte litt frustrerende, fordi at folk snakker om K1 og K2 som om det skulle være én ting. Det oppfører seg ikke helt likt. Nei. Så K1 og K2 er ikke det samme? Nei, ikke helt. Nei. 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 Men K2 har større effekter utenom lever. For i leveren er der alle koaguleringsfaktorene lages. Ok. Og det, der er det, om det er K1 eller K2, det er ikke så farlig. Men ute i kroppen så er det K2 som ofte har større betydning enn K1. Ja. Men hvilke andre effekter enn at du hjelper blodet å stoppe blø? Altså, er det bare den effekten? Ja, det var jo det det startet med og holdt på med veldig lenge, med rundt 2000. Det er jo ikke så veldig lenge siden. 20 år. 20 år siden? For en forsker er det, hva er vel 20 år? Nei. Så da begynte man å interessere seg for å se på andre effekter av K2 spesielt. Og mye av grunnen til at man fikk fokus på det var at i Japan så spiser de en nasjonalrett som heter natto. Mm-hmm. Det kommer av gjærete sojabønner. Og, okay. Og disse bakteriene i gjærer da. Ja, sånn type fermentering som de gjør med skulpt. Ja, fermentering, ja. De lager K2. Okay. I store mengder. Yes. Ja, skikkelig store mengder. Og dette her, det synes japanere smaker kjempegodt. Jeg har bare luktet på det, synes ikke det så veldig spennende ut. Men det spiser de. Og da kan du følge Japan frekvensen av benbrudd og osteoporose. Osteoporose, hva er det for noe? Benskjørhet. Benskjørhet, ja. Kan du følge i forhold til om de spiser mye eller lite K2, der hvor de spiser lite natto, da, ja. Så er det mye høyere frekvenser av benskjørhet og beinbrudd hos disse menneskene enn der hvor de spiser mye. Og dette er det god forskning på, så jeg klarer med å dokumentere. Ja, det, yes. Og de har til og med en K2 som heter MK4, har de laget legemidler i Japan. MK4? Ja, så den som jeg skriver mest om i boken min kalles for MK7, og det er den som er i natto. Mm. Og den er den som kanskje er mest, hva skal vi si, optimal i forhold til å få effekt. Mm. Men alle disse K-vitaminene har det felles at de er veldig fettløselige. Når du sier fettløselig, forklar det. Hva med? Altså? Ja, hvis du skal få tatt opp i kroppen, så må du ha noe fett til stede, sånn at du... Et det samme bacon. Ja, da. Eller omega-3. Ja, spiser det samme. En skje med tran, for eksempel. Og så setter jo kroppen også i gang en prosess, ikke sant, når du spiser. Så du får jo laget noen sånne små fettpartikler i tarmen, ja. Som blander seg da med K-vitaminet, og som gjør at du får et effektivt opptak. Ok, så hvis du på en måte tar da på en måte et sånn K2-vitamin, ja. og du bare drekker med glass vann,
Så, ja. Så, så går det rett igjennom. Det blir ikke tatt opp? Nei. Så trist. Det egentlig bortkastet. Ja, ja. Ja nei, men derfor, der, sånn det jo med alle disse fettløselige vitaminene våre, at jeg må tenke på at jeg skal spise. Er det mange som er fettløselige vitaminer? Ja, det var D-vitamin, A-vitamin, E-vitamin. Er D-vitamin fettløselig? Ja. D-vitamin. Kunne du ikke sagt det før? Det er det. D-vitamin er fettløselig. Er det det? Mm-hmm. Jeg har alltid tatt det med vann, jeg. Ja, nei. Det, men hvis du tar jo tran, og da ja. Får du... Ja, ja, men ja, ikke samtidig. Nei, ok. Nei. Men du, hvis du spiser sammen med det, så får du jo fett i maten, så du får tatt det opp. Ja, derfor de sier alltid i utlandet at du må ta medisin sammen med mat. Norske leger er ikke så giret på det, men veldig mye av de mye av medisin du får hvis ja. Du er ute på ferie, og så, så eat with meals, sier de alltid. Ja, ja. Ja, jeg har alltid tenkt på hvorfor jeg tenkte sånn, er det for at du skal få magasår, men det kan godt at det noen andre tanker rundt det. Ja, det laves sånne små mikropartikler da, med fett. Så, for jeg har jo tenkt motsatt, for jeg tenkte sånn, ok, nå tar jeg næva med D-vitaminer her, ikke? Nå skal jeg bli frisk, og så skal jeg bare ha det, og så hvis jeg gjør det på tom mage, Så får magen min kun jobbe med det. Det blir kjempebra, tenker jeg da, ikke sant? I stedet for at jeg liksom skal ha alt mulig annet, og så velger magen alt annet, tenker jeg da. Dette, når jeg sier det, så høres det fryktelig dumt ut. Nei da, men B-vitaminer for eksempel, de er jo vannløselige. B-vitaminer er vannløselige, ja. Ja, så da kan du ta med litt vann, så går det sikkert bra. Ja. Men det, for eksempel K-vitamin har blitt tatt opp i lymfe, okay. Ja, så det vandrer gjennom lymfen og så til lever da, og så til andre organer. Så det går innom lymfen først? Ja, det går i lymfen. Mm. No. Men vi pratet litt om det tidligere, men jeg kjenner jo en del sånne matgurur, sånne svære på det, altså sånne der forhold til hvis man skal trene eller annet. Ja. De har jo så klart vært opptatt av både D-vitaminer og alle de tingene, men der har jeg alltid fått høre at liksom, når du tar det der, skal du alltid ha K2 til. Ja. Og hvis jeg forstod det rett da, så hadde det litt med for på en måte hindrende avleiring i karsystemet eller noe annet, jeg husker ikke helt, men det var liksom i hvert fall, jeg husker at K2, den skulle være med. Ja. Altså hvis du på en måte skal spise sunt for å gå ned i vekt, og du skal fylle på med vitaminer og mineraler som gjør at du på en måte kroppen kan fungere mer optimalt, så sto det alltid en K2 der. Det skulle være med. Ja, for det mener jo jeg, legen er ikke noe opptatt av det, men jeg mener jo at K2 er veldig viktig. Ja. Og det som er kanskje best dokumentert, det er jo i forhold til bentetthet da, at det kan være gunstig sammen med D-vitamin. Ja. Og det blir nærmest en sånn samarbeid mellom K og D da. Ja, ja. D-vitamin, det hjelper til å ta opp mer kalsium. Mm-hmm. Og D-vitamin hjelper også at det er et protein som heter osteokalsin, som det blir dannet mer av hvis du spiser D-vitamin. Osteokalsin, hva bruker du det til da? Ja, nettopp. Når det er aktivert, dette er ikke helt enkelt. Nei, kjør på. Når det blir aktivert, og det må aktiveres av K-vitamin, ja. Så kan det binde kalsium. Da blir det sånn... Da sitter noen kalsiumjoner på et molekyl, ja. Og da bærer det proteinet, det bærer kalsiumjoner dit det skal. Ja. Og osteokalsin er med og bidrar til at det blir transportert inn til skelettet. Ok. Så du, for at det skal komme og gi noe effekt på skelettet mitt, så er jeg nødt til å ha det attåt. Ja. Har du brukt piperenser forresten? Ja, piperenser. Dette husker jeg fra liten. For dere som ikke vet det, så gamle når de røker piper, så hadde de hadde det er piperenser, sånn. Det er det? Ja. Det er å få kjøpt det nå? Ja, dette har jeg kjøpt i sånn julebutikk, da, men jeg tror du kan kjøpe piperenser og rense pipen din enda. Ja, men det er det K-vitamin gjør. Det aktiverer mange proteiner i kroppen, og når de er aktivert, så får de en negativ ladning, og kalsium er positivt ladet. Okay. Og det blir som en magnet, da henger de kalsiumjonene seg på, og så kan de fraktes rundt omkring. Der vi trenger dem. Der vi trenger dem. Ja, det er en fordel. Og så der vi ikke trenger dem. Ja. Og det er det som også er ganske fascinerende med K-vitamin. Det sitter et protein i åreveggen. Ok. Det er litt komplisert nå. Det heter matrix-glaprotein, eller forkortet MGP. Ja. Og det er akkurat det samme. Det trenger, for å gjøre jobben sin, så trenger det aktivering av K-vitamin. Og når det er aktivert, så binder kalsiumjonene seg på. Og litt enkelt sagt,
så transporterer det kalsium ut av blodårene dine, for du vil ikke ha stive blodårer. Riktig. Fortykket årevegger og stivheter, altså cracks. Spiser du da K2, så vil K-vitamin være med å aktivere dette proteinet, og så kalsiumet blir transportert ut av blodet. Derav var det derfor vi sa dette her på, jeg tror, ja, for jeg vet noen av oss her, og dette her, det er sånne amerikanske gurur som tjener millioner av dollar i året på å skrive sånne matdieter, og de alle så smeller på K2. Ja, gjør det? Ja, det er uten unntak, det er liksom sånn der det skal bare være. Det er ikke nytt å spørre spørsmål, men det som jeg synes som forsker er interessant, at det blir flere og flere forskningsmiljøer som er interessert i dette her, som vi dokumenterer det. For veldig mange artikler så avsluttes jo med at her, dette var interessant, men her må vi forske mer. Ja. Men når det da kommer store artikler som med skikkelig statistikk, for det er jo viktig. Ja, og ryddig statistikk, at du bruker riktige folk. For der har jo matundersyn synda litt tidligere. Ja, jeg vet ikke det, men... Nei, jeg har bare lest mye, eller jeg har forholdt på altså, sånn. Kjøtt og kreftfremkallende og sånne ting. Og sånne ting, ja. Så der har de jo drevet med litt, altså, litt rare statistikker. Så det var jo sånn her, de menneskene, nå fant du dem som spiste kjøtt, rødt kjøtt 5 ganger i uka, og har høyere sjanse for hjertekarsykdom og ditt og datastyr og stel. Det de glemte å si da, var at kontrollgruppa, som da kanskje om det var vegetar eller hva det er, det var dem som bare på en måte lagde maten sin selv, det var veldig sunne, dem som spiste rødt kjøtt 5 ganger i uka, dem åt 5 til 6 dager i uka ut på McDonald's eller Burger King, og drakk øl hver kveld. Ja. For da gikk de på en spesiell gruppe mennesker, så det var jo ikke bare det at, altså det var ikke sånn de satt med en entrecô. Nei, det var sånn noen stekt og så det er litt viktig på en måte at den har en god kontrollgruppe da, når den gjør dette her. Ja, det er ekstremt viktig. Og når du ser en del av disse kliniske studiene, så har de ikke hatt dyktige statistikere med, og de har også, som du sier, kanskje ikke hatt en riktig kontrollgruppe. Og da trekker du jo gale konklusjoner da. Så det krever faktisk et høyt nivå av kunnskap for å gjøre en god studie. Ja. Det synes jeg er spennende, du som er forsker. Men noen ganger, så har jeg, hvis jeg forstår det rett, da, når dere som forsker, om det er på en måte vitaminer, mineraler, altså ting som skjer, så er ofte 1 pluss 1, 5. Og du får det svaret der på en måte at jo, denne kan gjøre det, og gir en liten effekt, og denne kan gjøre det en liten effekt, men tar det seg to sammen, så får vi et helt annet resultat. Og du får synergi. Ja. For ofte så, du kan ta type vitamin D, og det kan være kjempebra for deg, men hvis du legger på K2 for eksempel, så begynner du å få et eller annet som er veldig benefit, noe som er bra for deg da. Ja, så det blir jo en sånn forsterket effekt. Ja. Når du... Dette er litt sånn sprøtt, for liksom 1 pluss 1 skal jo bli 2, men så har jeg forstått det i den forskerverdenen, så har dere funnet på hvor ofte så er liksom, setter du de sammen, så får du på en måte en helt annen type effekt. Da. Ja, da, det er jo ofte sånn at ting jobber sammen, og det er jo ofte veldig kompliserte prosesser i kroppen. Ja. Så det da bare å se på én faktor, det kan jo ofte bli veldig misvisende hvis mange jobber sammen. Ja. Ja, for hvis den på en måte ikke tar noen vitaminer, mineraler, ikke tar noen ting, kun tar K2, og så har du minimum av det og alt det andre, så får jo ikke K2-en jobbe sånn skal jobbe. Da. Nei, det går ikke bra. Nei. Men innen vitamin, hva mener du bør være i min hverdag da? Hva bør jeg ta hvis jeg skal ta et tilskudd? Si at jeg spiser et normalt kosthold, jobber mye, stresser, altså bare et normalt vanlig maleri. Hva ville du anbefalt meg da, hvis jeg skulle liksom, hatt noe? Ja, jeg skriver litt om det i innledningen i boken min, at jeg har klippetro på tran, omega 3, jeg tror veldig på det. Ja, den føles riktig å drikke også. Ja, så noen foretrekker også å ta litt større doser, kanskje ta noen sånne tabletter i tillegg, eller kapsler da, med omega 3. Men hva annet har vi i tran? Hva er det sånn? Det er jo D-vitamin. Og så er det greit med D-vitamin der også? Ja da, det er det. Ja. A-vitamin. Og så har du jo, det har vært noen forskere oppe i Tromsø som har snakket om at det er noen fettsyrer i tranen som blir borte når du laver sånne triglycerider og selger de kapsler. Triglycerider, hva er det for noe? Nei, glem det. Ja, prøv meg. Ja, det er jo... Det er
triglyceride det et stoff hvor det henger på fettsyrer på tre sånne armer. Ok. Så, og så kan du ha disse syrene også løst da. Løse fettsyrer. Ja. Men, for å få dem. Så de binder dem sammen? Ja, ja de binder dem sammen så du, som et konsentrat da kan du si. Ah, ok, ok. Mm. Så, jeg kan, ja, så jeg kan på en måte få en ren omega 6 kapsel eller en ren omega 3 kapsel altså. Ja, det forskjellig. Ja, ja, det kan du få, men så kan de henge på en sånn triglyceride. Mm. Men I alle fall det fettsyrer i tranen som ikke finns når du oppkonsentrerer det, de blir borte. Så det en forsker i Tromsø som sagt som har vært interessert i disse fettsyrene som du får når du tar naturell tran. Ja, ja. Men når du spør om det var hva jeg skulle spise så vil jeg si at det litt tilskudd av D-vitamin og da ikke minst K2 for det får du ikke i kosten du får litt, men veldig lite du får litt i oster okay. Ja, så når, hvis du spiser mye ost og så kan du si serke oster som laget med bakterier da ja, og sånne franske sånne som ja, altså, lukter norsk sveiserost eller Norvegia det faktisk K2 okay. Ja. Ja. Så det jo litt i kosten vår men for å få kanskje skikkelig god effekt av det, så skader det ikke med tilskudd. Da. Så er det sånn sterke ost, jeg har aldri lært meg å rete av det. Men hvis jeg på fly, ja. Skal reise langt, ja. For da får du alltid sånn ostgreier, og da du får så lite mat, og da jeg kaldere for meg, så da eter jeg de ostene. Ja, da går alt ned. De ostene du får på flyet, de jo ikke mye bakterier i. Jo, du får jo sånne, sånne franske. Muggoster, ja, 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 ja. Jeg rokker får og den type ting. Ja, ja, blåoster, ja, men ja. Der det litt K2. Ja, ja. De går ned når jeg tror du skal spise noen kilo før du får at du måneder litt. Ok, ja, så det kan være greit med tilskudd da. Mm. Men vitaminer, kan du forklare meg sånn, hvilken grupperinger har vi av vitaminer? Ja, det vannløselig og ikke vannløselig. Ja. Så du kan si at alle vitaminer, de heter vitaminer fordi de faktisk vita for liv. De så helt, vita, det står for liv? Ja, det betyr at, altså først trodde det var noen aminer, så de kalte det vitamin. Men nå det en sånn samlebetegnelse for stoffer som vi trenger ørlite av. Vi trenger veldig små doser, men kroppen trenger dem for å holde maskineriet i gang. Så man må ha noe av det? Ja. Ja. Mm. A-vitamin for eksempel, hva gjør det med skrotten? Ja, A-vitamin for øye blant annet. Da. Så har du E-vitamin som viktig, det en antioxidant. C-vitamin vel også en antioxidant. Altså, de går inn i veldig mange metabolismespor i kroppen, inni cellene våre, så det mange, du nevnte jo D-vitamin som nesten som et hormon, ja. Og veldig mange mekanismer inni cellene, og også i forskjellige organer som avhengige av disse vitaminene for å få optimal effekt på cellens system. Har det skjedd etter med kosthold over de siste 1000 årene? Altså, for tidligere så hadde vi kanskje ikke muligheten til å få de vitaminene i den formen. Altså, hvorfor er vi der nå i dag at folk har et så snevert eller feil kosthold at du ser det på blodprøver at her er vitaminet av banen? Ja, det kan du si. For eksempel K-vitamin, som jeg kjenner best til. Ja. Så i gamle dager så hadde vi mye gjæret mat. Vi lavet surkål på en gammel måte hvor du gjæret det, da fikk du K-vitamin og du i det hele tatt kanskje mye også i oster i gamle dager at man spiste mye mer mat som var gjæret fordi at det var det man så gjæret eller fermentert mat, ja. det generelt har på en måte tilkomster av K-vitaminer ja, stort sett så har det og derfor så tenker jeg at det er jo blitt borte hos mange man kjøper sånne ferdigpakker med surkål for eksempel, jeg tror ikke det noe K-vitamin det akkurat. Nei, det mye sukker i faktisk ja, det det også. Men har du tenkt på det som fermentisert mat når du spiser det så i de aller fleste tilfellene der, så føles det veldig riktig. Ja, akkurat som at det letter litt fordøyelsessystem, eller? Ja, det gjør det sikkert også. Ja, og sauerkraut og sånne ting, hvis du får det, og du har liksom, hvis du har et kjøttmåltid, og du har liksom sauser, og du har litt sånn til, så er det akkurat som det med å... Jo, men det samme som disse her kefir, og skummet kultur, og alle disse her
kefir jo knakende godt. Ja, og folk jo flinke til å spise yoghurter og ja, sure melketyper da. Problemet med yoghurt I dag så har jo blitt alt har blitt sånn der sånn sukkeryoghurt, men du har jo sånn, på en måte sånn greske yoghurt og så ja. Litt mer ordentlige yoghurter. Ja. Og den da føler du noe sunnhetsgreier. Ja, men det tror jeg veldig viktig å få I seg. Ja, for med noen tas det litt der de yoghurt jeg kjøper til unga da, som de synes godt. Da føles det å spise godteri når jeg ikke sant? Ja, de alt for søte. Jeg tror ikke jeg. Ja, jeg liker dem ikke, men det smak og behag. Ja. Men K2 da, mengder, hva tenker du vi bør ha dette her? Altså sånn, det noe jeg bør ta hver dag? Ja, jeg vil jo si det. Ja, du gjør det selv. Ja, det gjør jeg. Ja. Absolutt. 200 mikrogram I hvert fall. Ja. Og det mange av de tablettene som på markedet har 200 mikrogram. Ja, så det en ok dosering type. Ja, altså det også kanskje greit å legge til at man har jo testet disse K-vitaminene I dyreforsøk. Ja. Og da har vi kjørt tusenvis av kliniske studier også. Det har aldri vært påvist noen alvorlige bivirkninger av dem, så man bør liksom ikke være bekymret for at det... Skal være giftig. Den tanken slår meg egentlig ikke helt. Men det kunne jo være. Man har jo sagt at for høye doser av A- og E-vitamin skal man unngå. Så det, men okay, K-vitamin har man aldri kunnet påvise noen som helst negative effekter. Så noen vitaminer kan du få for mye til? Ja, det kan du. Da kan du rett og slett bli dårlig av det på en måte? Eller? Ja, du får vel bivirkninger som ikke bra da. Ja, nei, for jeg har aldri vært redd for at jeg har fått for mye vitaminer. Nei, men det, man skal vel egentlig være litt drulig med mengden. Ja, ja. Mye ikke alltid bedre der. Nei, det ikke det. Nei. Godt nok best, vet du. Godt nok best. Mm. Men du, altså, du sier det mange typer effekter hvis vi inne på K2 da. Mm. Hvilken effekter det du har på en måte kommet frem til som du føler avgjørende? Ja, jeg har gått gjennom det som av litteratur. Ja. Så først og fremst det jo dette med benhelse. Benhelse. Ja. For det et problem med eldre mennesker at de knekker fort? Så kvinner har jo mye større risiko for å få brudd enn menn, og det har noe med at etter overgangsalderen så slutter kvinner å produsere hormoner, ja. Og da blir skelettet dårligere. Gjør det? Ja. Det jeg ikke klar over. Jo, og det stor forskjell på kvinner og menn der, men det ikke det at alle kvinner benskjøre. Nei. Men noen blir det da, men også menn som blir benskjøre faktisk. Ja, for da hører jeg som når man blir gammel nok, så sklir på isen og så knekker hofta. Ja. Det er jo et sånn alderdomsproblem stort sett. Ja, det det, og hvis du tilstrekkelig gammel så, og får komplisert brudd, så det på en måte ofte begynnelsen på slutten. Ja. Så det jo veldig viktig å prøve å holde dette skjelettet oppe. Ja. Så litt påfyll av K-vitamin kan hjelpe. Ja. Andre effekter, tenker du? Ja, det dette vi snakket om åreveggene. Åreveggene? Ja. Det er i hvert fall viktig. Ja, at kalsium ikke blir avleiret I åreveggene, men fjernes fra åreveggene. Hvis du har kalsium I åreveggene, vil det på en måte gjøre at du kan lettere få fettansamling der du har avleiring av kalsium? Eller altså, på hvilken måte dette? For det har jo noe med at åreveggene, hvis ikke dem føyelig, så kan du lettere få propper, det ikke det? Jo, men dette som det I hvert fall har vært gjort mest studie på, det å vise at det inni selve åreveggen, altså inne I veggen, sitter det en elastiske fibre, ja. Og at ved å fjerne kalsium så fortsetter de å bibeholde sin elastisitet, mens hvis du har mye kalsium inne der, så blir spesielt kanskje mikrokapillærer og sånt, så blir de stivere. Ja. Fordi kalsium sitter der og gjør at ikke du får denne føyeligheten. Ja, føyeligheten. Ja. Så det vel kanskje det man tror en del av mekanismen for dette. Da. Ja, og da kan det være med å bidra til påbygging av plakk I årene. Eller, altså, det kan det også. Der diskuteres det hva som høna og egget på akkurat det. Da. Ja. Men vet ikke hvor stor rolle K-vitamin betyr for disse plakkene. Nei. Nei, men det eneste at du har en føyelig åre, jeg tror det kan være litt viktig. At, ja, det det. Og det en gruppe I Nederland, I Maastricht, som jobber, det mange forskere, både leger og ikke-leger, som jobber med å studere dette her, og kjører mange kliniske studier, og ser på, de har vært veldig opptatt av folk som har nyreproblemer, for de har også ofte problemer med forkalkninger. Okay. Så det der å se på om K-vitamin kan ha en effekt på å lette
trykket da, for dem som har forkalkninger generelt, det, det jobbes det mye med. For forkalkninger, det kan du få inn i årene, du kan få det i ledd. Ja, du kan få det i organer. Ja, så du kan få forkalkninger i organer også. Ja, ja, så dette her, men det har ikke kommet så langt, men, nei. Men de jobber med det. Jobber med det. Så når du spør om andre effekter, så er det også på immunsystemet. K-vitamin har en sånn betennelsesdempende effekt. Ja, det er der mange sier at omega-3 kommer inn i bildet. Ja, ja, men det gjør det jo. Ja, ja begge deler. Ja. Mm. For det er jo sånn der, jeg tror, forhold til det med et liv da, hvis du har stress eller du har feil kosthold og sånne ting, så kan du si på en måte at folk kan på en måte legge på seg vekt, de kan få hjerte- og karsykdom, og det kan ting som kommer ut fra det. Mm. Men det er jo rett og slett for at du har fryktelig mye stresshormoner i kroppen. Mm. Er det ikke det? Som på en måte kan være med å bidra til at den prosessen forsvinner seg. Ja, altså, stress tror jeg er en av de verste tingene for helsen din. Ja. Så unngå stress, sier jeg som ofte blir kjempestress. Ja, men jeg vet det jo, men jeg vet at også at det, man kan bare kjenne på kroppen sin at stress er virkelig dårlig for alle prosesser i kroppen. Mm. Jeg vet, jeg har en kompis spesielt som jeg er litt eldre med, men hadde en periode som var veldig mye stress, både jobb og privat. Altså, det var to røffe år åten, og den aldringen på de to årene, den var helt fantastisk. Mm-hmm. Altså, hvis du ser som før og etterbildet her, så bare så, ok, du har det ikke bra, kamerat. Nei, altså, hva skjer her nå, liksom? Altså, det var en vanvittig forvitring. Mm-hmm. Ja, det er skremmende. Han har sikkert i tillegg spist feil i perioden også, ikke sant? Nei, så må det ta vare på kroppen sin ved å passe på at man ikke stresser. Det tror jeg er kjempeviktig. Ja. K2 er jo en viktig sak, skjønner jeg. Jeg skal i hvert fall begynne å prøve å spise det nå, og være flink på det. Men du, fett, du har jo forsket litt på, altså, var det mørke fett? Nei. Jo, mørkt fett, ja. Ja, hva, altså mørkt fett? Ja, hvis du ser en makrell for eksempel, så ser du at det, i filetene så er det en sånn, jeg håper å si innerst, en sånn rad med brunt fett. Stemmer. Mm, og det har også mennesker, brunt fett. Og, inni meg? Ja, ja, ikke så mye, men nei, litt. Før så trodde man at det var bare noe som barn hadde, det var viktig for altså, veldig små barn, da, men at nå har man begynt å se at kanskje brunt fett kan også være viktig for voksne personer. Så det er sunt. Jeg tenkte brunt fett, og dette er ikke bra. Jo, da, brunt fett er bra. Ja. Så at hvis man kan få kroppen til å konvertere en del av det hvite fettet vårt, til, de kaller det beige, da. Du kan bare tenke deg liksom ikke, altså på vei til brunt fett, så er det beige. Ja, ja, ja. Så er det veldig bra. Og brunt fett omdanner energien til varme, så du får varmeenergi av det. Blir mindre frøsyn? Ja, ja, det kan du si. Ja. Ja, og så er de mye, cellene er mye mindre enn en hvit fettcelle. Hvit fettcelle kan være svær, ja. Mens disse brune er mindre, så da blir det jo sånn, krymper de på en måte hvis de går fra hvit til brunt. Ja. Og så har de veldig mye mitokondrier, som er dette energiapparatet i cellene, som du får da omdannet den energien til varme. Så det har vært en del forskere som har begynt å interessere seg for akkurat den delen der, da. Ja, for vi har jo vært i en fase der det var liksom sånn, om det er 10, 20, 30 år, altså, vi hadde jo en periode vi var i krig med fettet. Altså alt rødt kjøtt med fett i, og egg og eggeplomme, og det var om å gjøre å gå tilbake minst mulig sånn. Et mer grovt brød og bruk margarin, ikke sant? Og nå har jo på en måte verden begynt å snu mye mer over at animalsk eller dyrefett faktisk kan være sunt, da. At vi trenger det. At det ikke nødvendigvis er farlig. Ja, nei, der strides jo de som kan dette her. Dette er ikke mitt spesialområde. Men det er som du sier, det er noen som hevder at det faktisk det å spise animalsk fett, det er helt greit. Ja. Og at en del plantefett, for eksempel, som inneholder mye omega-6, at for mye omega-6 ikke er bra. Ja. Men dette er ikke mitt spesialområde. Nei, men det er lov å ha meninger om du ikke har forsket. Ja, da, ja, ja, men jeg
tror at det riktig som du hevder da, at det greit. Ja, for der har jeg hørt etter at altså, du skal ha dobbelt så mye eller fire ganger så mye. Altså, du skal ha en høyere mengde omega-3 enn du skal ha omega-6, for eksempel. At hvis den omega-6-en er for høy, så kan du på en måte få en ubalanse som kan være usunt for deg. Ja, det, at du må balansere dette ja, på en måte. Ja, det er det mange som hevder. Ja, for omega-6 får vi oss i alt mulig rart. Ja, det er det vi gjør, vet du. Veldig mange produkter, og kanskje spesielt en del av disse blandingsproduktene som vi spiser som inneholder soja. Ja, mm. Ja. Ja soja, den er veldig spennende. Jeg har hørt mange forskjellige teorier hvorfor man på en måte skal i hvert fall ha et edrulig forhold til sojafetta da, kontra de andre. Men jeg tror den animalske fettet, da, jeg tror det kan være på sin plass, ja, men da må den, du kan ikke, jeg tror det blir veldig dumt å gjøre det, å spise masse pomfri og drikke Coca-Cola samtidig. Altså jeg tror hvis du får begge deler, så tror jeg det kan bli for meg. Det kan bli for mye energi, rett og slett, for hva vi trenger. Ja, sukker er jo vel de fleste enige at man skal redusere til et minimum. Ja. Så, og det å spise animalsk fett, det tror jeg personlig at det er helt greit. Ja. Ja, jeg har alltid spist, nå er ikke jeg noen helseguru, da, men jeg har da spist det, og nå senere tid har jeg spist mer av det, og jeg synes det er veldig greit. Så det, jeg baserer veldig mye av det jeg spiser, er på en måte type proteiner og fett da, som kommer fra dyr. Og jeg er veldig glad i egg, det fettet du har i eggeblomma. Det tror jeg er veldig mye bra. Det føles riktig. Egg er jo veldig bra. Ja. Før så var det som om man skulle spise et egg i uken. Ja, for ellers så døva du, tror jeg. Nesten, det var jo sånn bankers for hjerte- og karsykdommer. Ja, men nå er det ikke så... Nå sier vel også hele kostrådene at det er greit å spise egg. Mm. Ja, jeg spiser egg hver dag. Som inneholder alt unntatt C-vitaminer. Ja. Ja, for se, kan du den historien, men det er skjørbuk og den biten der vi hadde problemer tidligere? Hvordan dette var? Jeg har hørt om det. Ja, men ikke sant? Når de var ute på reiser, så hadde de ikke med seg noe som inneholdt C-vitaminer, for de visste jo ikke om at de trengte det. Nei. Det er noen veldig interessante historier om det. Det var en kaptein som var kaptein for Kristian den 4., så det er ganske lenge siden, ja. Og dro opp og skulle prøve å finne en sjøvei til Nordvestpassasjen, altså landet oppe i Hudson Bay. Jeg husker ikke hvor lenge han hadde vært ute da, men det var snakk om mange, mange måneder, og han har skrevet dagbok, denne kapteinen, og tennene begynte å ramle ut, og de døde jo etter hvert da. Så du mister tenner blant annet? Ja, de løsnet. Og, ja. Du kan dø? Ja, hvis du ikke får C-vitamin, ja. Ja. Men så til slutt, de må jo ha skjønt et eller annet, for da båten ble grunnstøttet, og de hoppet i land og spiste noe. Så, jeg vet ikke hva det kan ha vært på bakken, ja, men noe... Et eller annet som innholdt? Ja, så noen planter da. Mm, mm. Så de var tre eller fire stykker som greide seg. Yes. Så C-vitaminer, men du tenker jo ikke på det, for du får jo C-vitaminer i ting du spiser. Det er ørlite som skal til. Det er ikke så mye som kalt den, det. Nei. Man må ikke ha en kasse med appelsin om dagen. Nei, så sjøbruk er vel ikke så veldig vanlig lenger. Men det var et problem før. Ja da. Ja, kraftig også. Ja. Så, jeg vet de Eskimoa og sånne ting, men det tror jeg, hvis jeg har forstått det rett, nå prater jeg bare ut av lufta, så må folk finne ut dette selv, men de spiste jo basic null karbohydrater. Altså det var jo på en måte fisk og kjøtt og sel. Mm, mm. Og da sier de gjennom dyreorganer, spesielt levra, kan inneholde C-vitaminer. Mm. Og de mente da i det du på en måte hadde jo mindre karbohydrater du har, jo mindre av de C-vitaminer trengte du også. Så selv om de fikk ganske små mengder, så var det nok til at de holdt seg veldig, veldig friske. Da. Ja, og de har jo vært studert også fordi de har så veldig lite hjerte-karsykdom, og man tror jo kanskje at det kan være nettopp fordi de får i seg høye doser omega-3, blant annet. Er ikke det litt sprøtt å tenke på? For da de på en måte forhold til hva vi ble lært, i hvert fall jeg lærte når jeg gikk på skolen, så spiste jo liksom det du skulle dø av dem egentlig. Altså de spiste jo spekk, ikke sant? De spikket i spekk, altså de ga jo unga rent fett. Ja, det gjorde det. Og fôret på dem, og så har det kanskje vært en av de i nåtiden, altså nyere tiders folkeslag som har liksom, altså, lite kreft, lite hjerte-karsykdom, demens, altså de var ekstremt friske. Ja, de var det.
helt til vi på en måte begynte å bytte selskinnet mot noen kasser med noe annet varer. Da. Ja. Nå ikke jeg ekspert på fett, men du har jo snakket om dette her med forskjellige typer fett, og jeg tror jo at det margarinen som vi fikk etter krigen, som var herdet fett. Hva det den består av, vet du det? De har vel tatt forskjellige typer oljer, og så har de herdet det sånn at du får en høyere smeltepunkt på det. Så det kommer ikke fra mjølk i hele tatt, liksom? Sikkert veldig lite i hvert fall. Nei, jeg tror ikke det så mye fra melk. Nei. Det vel fra... Da jeg drev med disse valkokeriene og sånn, så var det jo fett fra... Som de da herdet, som gjorde at det... Du fikk en annen konsistent på fettet, så gjorde det skadelig da, men uten at de kanskje skjønte det. Mm. Ja, det er veldig sånn rart, og det gjelder sikkert vitaminer og alt, og det sånn bra på at noen, altså, de fettløselige og vannløse, det noe ikke jeg tenkte over noen gang, og det så klart jeg skal tenke på nå. Men, står i boken min. Står i boka. Gleder meg veldig til å lese den. Men veldig mange produkter får en annen effekt etter å ha vært varmebehandlet. Ja. Noen kan være bedre rå, andre kan, altså, og det er litt sånn interessant, for det er sånne ting du på en måte, samme som fettløs i, ja, vitaminer, ja. Jeg har ikke tenkt over det før, og så var det liksom sånn der, jeg husker før når dere trente mye og sånn, så drakk vi masse rå egg, for det er lettvint, du kan drikke et rå egg, hvis du har 10 rå egg, og så har du fått deg liksom noen proteiner. Men så sier de da, de lærde etterpå, at så lenge egget ikke er kokt eller varmebehandlet, så er det vanskelig for kroppen å ta opp mye av de fettsyrene og de proteinene som er i egget da. Så det var litt nedtur da, for du blir ganske lei å spise så mye kokte egg. Ja, nei, men det er klart at proteiner forandrer seg når det varmebehandles. Mm. Så du ser jo det på en eggevitte for eksempel. Som, han forandrer seg. Ja, fullstendig, sånn at det er klart at det også påvirker jo opptak i kroppen da, hvordan man behandler maten sin. Hva er det som fikk deg til å gå inn spesielt den K2-verden? Jeg jobbet i et firma som heter Kappa Bioscience, som er et lite norsk firma, som egentlig er blitt et lite industrieventyr. Ok. Ja, det var ansatt nummer to. Oi. Så var det i 2009, og der jobbet vi for å utvikle et K2, så var forskere der i Kappa da, som jobbet med å lage et organisk fremstilt molekyl som var superrent. Og K2 er et veldig komplisert molekyl. Okay. Ja, kjempekomplisert. Og hvis du gjør det gærent, så får du... Det har en tredimensional struktur. Okay. Og det gjør jo bakteriene automatisk, riktig. Ja. Ja. Men når du skal gjøre det i et laboratorium, så er det veldig viktig at den har den riktige tredimensional strukturen. Og hvis den ikke har det, så har den ikke noen effekt. Så... Det var en stor utfordring da, og det er det samme med at det finnes produkter fra Kina for eksempel som er dårlige fordi de inneholder ikke den riktige tredimensionale strukturen på proteinet. Hvordan dyrker du fram et K2? Nei, vi dyrker det ikke, det laves i laboratoriet. Ja. Eller du kan dyrke det ved å produsere bakterier. Ja. Det er i store sånne fermentorer, sånne siloer. Ja. Så kan du lage det, og så kan du ekstrahere det ut av disse bakteriene da. Så, men det er veldig viktig at det har en god kvalitet. Det er helt avgjørende for at du skal... Jeg tar ikke noe ut som spiser det. Nei, og pluss at jeg tenker at hvis det inneholder mye nedbrytbare stoffer som du ikke vet, du vet ikke hva effekten av dem er, da, så det er viktig at det er kun det ene stoffet, that's it. Men de produktene som selges i Norge er stort sett veldig bra. Ja. Men til det du spør om, da, så var jo det selskapet det var veldig gøy å være med. Bare for å si det, så har de i dag over 60 ansatte. Oi. Og en kjempeomsetning, de er i hele verden. Neimen da. Så, ja, fra Norge? Ja, fra Norge. Så koselig. Ja, det er det. Så det er to store firmaer som selger og distribuerer K2 i verden, og begge er i Norge. Yes, ja. Så bra. Ja, det er jo morsomt det, det er jo arbeidsplasser. Og. Ja, så synes jeg det er veldig gøy at noen på en måte, at vi ikke bare eksporterer olje og laks, at vi, og, altså, vi trenger flere glupe huer da, som kan på en måte produsere ting i Norge som verden også trenger. Da. Ja, så Kappa Bioscience har etablert seg og selger da i hele verden. Yes, det var spennende. Så den som leser boka, hvilken oppfatning kommer den til å få, tenker du? Altså, hva går vi gjennom?
Jeg prøvde å gjøre den lettleselig, men det jo et komplisert stoff. Mm. Så det, vennene mine synes jeg skriver litt for vitenskapelig. Mm. Så, men jeg har jo lavet mye figurer og tabeller, så man kan, hvis man synes det blir for voldsomt, så kan man jo lese det. Så det jo egentlig å sitte med en forståelse for hvorfor vitamin K2 viktig. Mm. Det det egentlig som budskapet mitt, at det et nøkkelvitamin som alle burde spise. Ja, for utfordringen med K2 da, jo på en måte at allerede, altså K2, jeg tror veldig mange ikke tenker på det som en essensiell vitaminkilde da. Nei. At det såpass ferskt ennå, og så alle vet hva C-vitamin ikke sant? Ja. Og nå senere år så har vi hørt mer på D-vitamin. Ja, D-vitamin jo kjempeviktig. Ja, men det går vi 20-30 år tilbake at så var det ikke så mye fokus på det. Neida. Nei, så K2 på en måte på tur inn i topphylla på ting du bør ha i det. Da. Ja, men så det jo så dumt at det K1 og K2, for som jeg sa, de gjør litt samme jobben, men K1 får du mer enn nok i deg for at blodet skal koagulere. Det ikke noen som har mangel på det. Nei. Så akkurat for den biten så får vi mer enn nok, men når det gjelder andre effekter i kroppen, så trenger du K2. Mm. Og der du, jeg ser du har et diagram her du også, med, der det står både kalsium, vitamin D og K2. D3 da. Der, altså jeg vet vitamin D, men vitamin D3, hva forskjell på vitamin D og D3? Ja, jeg tror for vanlige mennesker holder det å si at det D-vitamin. Du har en D3, så får du omdannet i lever, så laves det en type, og så går den videre til nyren, og så laves det en aktiv D-vitamin. Mm-hmm. Det bør ikke folk tenke på. Nei. Så kjøper jeg ren D-vitamin, så holder det. Ja, ja. Jeg må ikke ha D3. Ja, nei, men det vel D3 som de fleste, det mest vanlige. Det du kjøper. Men hvorfor sier da de gurua da, som prater da rundt i USA og sånne ting, at de mener at vitamin D, eller D3, helt avgjørende å få i seg. Men det skal alltid tas sammen med K2. Hvorfor skal den tas med K2 da? For det er akkurat sånn at det liksom det. Klart, nå sikkert dem ekstreme på sitt område, men sånn jeg forstår det da, liksom, spiser du vitamin D3, så skal du også ha K2, sier de. Ja, det jo kanskje blant annet da, for å sikre at du får kalsium til skjelettet. Mm-hmm. Så hjelper det ikke bare å ha D-vitamin, hvis det proteinet som D-vitamin aktiverer, som vi snakket om i sted, osteokalsin, hvis det ikke blir aktivert, så binder det ikke kalsium. Så du må ha nok K for at det skal bli aktivert. Ja, og da skjønner jeg på en måte dem, for hvis du driver inn i styrke eller løp og sånne ting, så det veldig viktig at ledda dine på en måte har en god helsetilstand. Da. For folk som løper veldig mye eller trener tungt, får ofte leddproblemer. Mm. Så hvis jeg har forstått dem rett der, så det også litt det at de mener at du skal forebygge ledd-issues da? Ja, det klart det. Slitasjeskader i ledd? Ja, jeg vet ikke akkurat om vi kan si at K2 hjelper det. For det. Nei, nei. Men at det hjelper for at det styrker skjelettet. Ja. Veldig spennende. Hvor det folk kan få tak i boka di igjen, hvis de har lyst til å lære mer rundt dette veldig spennende vitaminet? Da kan de sende meg en mail, så kan jeg sende dem boka. Ja. Hvor det mailadressen de her? Hvor finner jeg den holdt jeg på seg? Har du den i hodet? Jeg har den i hodet. Ja. Det mona.moller. Moller, ja. Alfakrøll. Og så det axial, axial.no. Ja. Mm. Da må vi skrive det kommentarfeltet under her. Og da får du med en signert bok, eller? Eller får kjøpe da? Ja, du må gjerne ha min signatur hvis du er så interessert i det. Det jo mer stas å få en signatur. Først har jeg bok, så må du ha en signatur. Ja, ok. Ja, jeg synes jeg litt dårlig da. Ja. Det liksom litt spesielt. Jeg setter veldig pris på at du har satt av så mye tid til dette her. Jeg har jo i voksen alder fått mer og mer interesse for det nettopp med helsekost, at du blir hva du spiser. Og jeg har ikke trua på at i en vanlig tradisjonell kosthold, altså fastfood, livet vi lever nå da. Vi lever fort, det er mye på veien, mye baggis, altså det er mye lettvinn mat. Mm. Og jeg tror ikke vi får i oss alle de tingene vi trenger for at vi kunne prestere optimalt i hverdagen. Nei, men det er jeg veldig enig med deg. Veldig mye, folk spiser mye hvitt mel blant annet. Galskap. Ja.
Men det jo godt da. Ja, det jo det. Ja, det så problemet. Ja. Ja da, men man kan vel prøve å spise sånne ting med måte. Ja, jeg bruker huet litt. Mm. Ja, da har jeg en anbefaling. K2, folkens, sett dere inn I det. Og så det mona.muller. Mm-hmm. Og så var det alfakrøll, og så var det... Axial. Axial.no. Ja. Ja. Da går det an å bestille boka via deg der. Mm-hmm. Så spennende. Utrolig hyggelig å få prate med deg. I like måte. Det var morsomt å få snakke om K2, for jeg brenner for det. Ja, så bra. Det noe du kunne tenkt deg å slenge ut til lytteren sånn, som kan huske på slutten? Sånn, en liten sånn oppsummering, eller et råd, eller et spark? Nei, jeg tenker at akkurat når det gjelder K-vitamin, så det litt ordentlig om folk leser litt, så de forstår hvorfor. Jeg vil ikke like å spise noen ting uten at jeg forstår vitsen med det, så enten man leser min bok eller leser andre ting, det finnes noen amerikanske bøker også, men sett deg inn I tingene før du spiser noe. Ja, ikke det lurt generelt? Jo. Ja, vite hva ting gjør med oss. Ja, ja. Tusen hjertelig takk. I like måte.